såleis brukar vi og tillega risbyggerskipanene da vi kommer inn i en søye som hever risbygger innsett. Det ser man beina ved, i fleste føren en knapper oppi i vinstra hattene, her hver tekst stender, og stender som oftast lorsta. Man ser såleis ut. Og trøsta ut av knappen, så vil det lese opp av førskon eller til malet som nu teksten alt etter hver heimasøye vi det etter. Vi kan lukka trøstera, så sykja vi hvordan det fungerer. Brukar rörvemella. Föreska bibliofelaje www.biblia.fo Urtrottar ur Orfra-Grange 2015. Så här var vi eisne en heimasøye som to eisne kan kunna fölkje om. Osbjørn Jakobsen, okkara IA-skrivare, omsitter heimasøyna og heldur han henne sera vel. Vi bjør ut fruttsjåvande. Ötlom brukar hon lutt. Til så aller helst det her hendte jo akkurat knappen, han ble nek større. Og da man trøster han her, så kommer noen ting fram som vi ikke så i åren. Mittlanda en såkallad sjåtare, hisn her som fyrtjøkken teksten som indisen fra nåntan. Og her kan man si, stilla sjálfur hva jøstik skal være av. Vi må til hata der man hører av teltene. Og tannjodi her kan man finne gjøre flere stillingar. Jeg vil sett tjøkken genga det her, så sykje det hva det hva det snur seg om. Og her kan vi stilla hvordan teksten skal litmerkjast eller highlightast til eller fra, og man kan stilla om det skal være per år og setning, eller einast per setning, eller einast per år, eller anki litmerking ur høver. Det kan man stilla her, og man kan gjeva litmerkingsene lit, som man selv innskjer, altså bæg på år, ta marka i året, det opplysna året, og på den opplysna setningen. Man kan ikke understryka, eller anki litmerking ur høver, om man velger eisne, og man kan ikke velge hva lit teksten selv skal hava i mån til bakgrunnsliten. Det så sikkert at her er større teksten i botten av skjermen, og det tar vi til å sette til større tekstvisning eisne, det kan man slå fra som man vil, til og fra. Og hvor skjøtt det skal leses opp, tuttleikken, om det skal være leses seint opp, eller mial, eller kjøtt. Her er sett til mial. Sjálfur skal det ruttling, det merker at litmerkingen fylgjer sujene, sånn alle tøyne ruttlar langer nyer. Og på oppknapper, det en som jeg sett til her, han kommer fram, i stedet for å velge at lese alle sujene som man kunne velge bare at lese et markera pette. Der sier vi selv velge tekstbrosjur, så kommer lille knapper opp, derfor jeg viser til. Og man kan så skjønne enda gjøre alle innstillingene selv. Og da man gjør stillingene, så kan man så bare sette lete det her etter, så det stilla. Her tvær knapper til som lykke forklare sin drøm. Det resten her for med pøylen og nyr etter. Han merker at man kan henta teksten som en lovføyle, som en mp3-føyle, og jeg visser. Og senast en såkalt pinplayer, at det mest ikke nekkes erfadler, men mer til at hvis man trøster denne knappen her, så lykkes man løse man knappen fra de stedene ligger i løttene, og han fylser så langt vid nere etter teksten som alle trinn hever han tøkan. Jeg kan sette han til, så gjør det hva de mener vi. Og så leser vi hvor jeg Föreska bibliofelaje www.biblia.fo Urtrottar ur Orfra-Grange 2015. Så här var vi eisne en heimasøye som to eisne kan kunna fölkje om. Osbjørn Jakobsen, okkara IA-skrivare, omsitter heimasøyna og heldur han henne sera vel. Vi bjør. Så latt det at stilla risbygger opplestene heimasøyen
på en enkla måte kan det gjøres øyne glattere og jeg synes det føles glattere for at tekstlistan opp. Jeg skulle ikke vise hvordan man markerer en tekst, og vi kunne lete Daniel Doliakersen lese sin her. Så jeg får bare markere teksten her. Og så kommer denne knappen fram. Nå var jeg først sette til. Så jeg vil prøve ene for træt. Man skal være nok så kikke lykke trøstående på en ved. Og så leser han tapetjo som blir Til Sean Bertelen, og jeg har ment helt å tale om oss, og knytt sammen vi programmen om Real Speaker røstligt i helt en standande. Det som et høyre utvart vil lese tøyende. Her vågna flere føreskar heima som vi framgiver vera suttja, etla kanska rattare sagt av høyre, vi som møveleikan om. Vi vånar til for stor glede av Real Speaker. Det så vel.